DDSCAD 18 er en viktig ny søyle i Graphisofts produktportefølje etter sammenslåingen av Graphisoft og datadesignsystem. DDSCAD brukergrensesnittet er oppdatert for å sikre et tydelig og enhetlig utseende på alle Graphisoft-løsninger. Med nytt design på knapper, ikoner og dialogbokser får du nå enda bedre oversikt. I tillegg kan funksjoner bli funnet raskt, og det er enda enklere å bruke programvaren. Endringen av brukergrensesnittet gir DDSCAD et friskt og moderne utseende med høy grad av brukervennlighet.